Hei, jeg heter Anne Storstein Haug. Og nå er jeg på hovedkontoret til den lutherske kirke i Thailand. Og jeg sitter inne på diakoniavdelingen. I dag har jeg vært på et møte med et prosjekt som heter Hope for Families, og som gir skolestipend til barn rundt omkring i Thailand. Så her ser du gjengen jeg sitter sammen med i dag. Ok, can everybody say hello? Sawadee! Hello! Hei! Nå har jeg forflyttet meg til Nådhjemmet, og her er jeg inne på dressavdelingen på butikken vår. Second hand butikken vår. Den åpnet vi for et år tilbake, og den blir stadig større fordi vi får så mye flotte ting av, ja, spesielt kanskje da internasjonale communities. Så i dag, på en lørdag, så er jeg frivillig i butikken for å hjelpe til med det. I tillegg til meg så er det flere studenter fra en skole, og foreldrene deres, og andre frivillige som skal sortere, rydde og gjøre butikken enda finere. I tillegg så skal vi ha et stort salg neste uke. Så det er veldig masse som må forberedes. Og det er jo det som er på en måte en av de fine tingene med å være misjonær i Thailand, er jo at du får vært med på så veldig mye forskjellig. Jeg jobber som veileder på diakoniavdelingen, og Nådhjemmet er en av de plassene som er mitt ansvarsområde. Så Nådhjemmet er jo et senter for jenter som blir gravide, og på grunn av det kommer vi i en vanskelig situasjon. I tillegg så åpner vi også for kvinner andre kvinner, som på en måte opplever at livet er vanskelig av ulike grunner. Ofte er det kanskje at de er blitt mishandlet av en partner. I tillegg til dette så er jeg også involvert i på lovsangshjemmet, som er barnehagen vår nede på i et fattig område her i Bangkok, Klong Tøy. Denne har vi dessverre ikke fått åpne enda på grunn av covid, men vi håper i hvert fall i begynnelsen av neste år at vi skal kunne åpne den. Det er en barnehage for barn i 6 måneder til 4 år. Ja, vi har også andre prosjekter. Et prosjekt jeg brenner veldig for nå er Sterke og trygge familieprosjektet vårt, som er et prosjekt som handler om å styrke familiene. Vi ser jo at ønsker vi sterke samfunn, så på en måte må vi begynne med familiene. For det er liksom, klarer vi å skape sterke familier, trygge familier, så vil også lokalområdene bli trygge. Så dette prosjektet jobber med spesielt nede i Klong Tøy, i området rundt lovsangshjemmet. Og neste år så vil vi ha et spesielt fokus på Nord-Thailand, i et område vi jobber der, som heter Nan. Og der samarbeider vi med lokale kirkearbeidere og ordførerne i området. Og ja, og målet er som sagt for å jobbe for å styrke familiene, for at de igjen skal kunne være med å skape et tryggere og sterkere samfunn. Heia! Da har jeg bare faktisk lyst til å si tusen takk til dere som er med og støtter arbeidet. Takk for at dere er med å utrydde fattigdom, bekjempe urettferdighet og dele troen på Jesus her i Thailand. Tusen takk! Helt til slutt i denne videoen så vil jeg bare vise dere litt klipp fra hjembruksbutikken. Litt flere klipp fra hjembruksbutikken vår. Ha det godt! Her ser dere masse folk i aksjon i dag. Her er Tracy, det er hun som er på en måte den frivillige som leder dette arbeidet. Julepynt er på plass, og nå skal juletreet opp. Så det er de Geo som jobber på Nådhjemmet, og jentene som holder på med. Og her har vi noen studenter fra en internasjonal skole. Det er faktisk den samme internasjonal skolen som guttene mine går på, som setter opp hyller.